Så kommer oppgave 2. I denne oppgaven så starter vi med en mynt og en terning. Først kaster vi mynten. La oss illustrere det. Vi kaster mynten. Og så, hvis det blir mynt, hvis vi får mynt, så kaster vi terningen. Så vi tegner en fin terning. Og hvis det blir kron, så skal vi kaste mynten en gang til. Sett opp et utfallsrom, og utfallsrom det er rett og slett mengden av alle tenkelige utfall vi kan få på dette forsøket. Og utfallsrommet det betegner vi som regel med den greske bokstaven stor omega, som jeg ikke får til å tegne i det hele tatt. Sånn. Og det er rett og slett en mengde av alle tenkelige utfall vi kan få på dette forsøket. Og så skal vi regne ut sannsynligheten for hvert av de enkelte utfallene. Men la oss først finne utfallsrommet. Så la oss ta alle tilfeller der vi kaster en mynt. Og hvis det blir mynt, så kaster vi terningen. Det vil si at vi kan få mynt på myntkastet. Og så kaster vi terningen og får 1. Det er et enkelt utfall av det forsøket her. Vi kan kaste mynten, få mynt og få et terningkast 2. Og jeg tror du tar dette mønstret ganske fort. Så dette er rett og slett alle enkeltutfallene, der vi kaster mynten, får mynt, kaster terningen og får 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Men, hva hvis vi får kron? Så hvis vi kaster mynten og får kron, så skal vi kaste mynten en gang til, og da er det jo to forskjellige utfall vi kan få på det. Vi kan få mynt, eller vi kan få kron en gang til. Så vi kan kaste kron mynt, eller kron kron. Så der har vi laget utfallsrommet med alle de enkeltutfallene som det er mulig å få på dette forsøket. Og så skal vi finne sannsynligheten for hvert av de enkeltutfallene. Så hva er sannsynligheten for at vi kaster en mynt og får mynt? Det er jo en halv. Fordi det er kun to mulige utfall som har like stor sannsynlighet for å skje. Og hva er sannsynligheten for at vi får 1 på terningkastet etterpå? Hvis vi antar at det er en rettferdig terning, så er det 1/6 sjanse. Så det er sannsynligheten for M1. Og hva er sannsynligheten for M2? Det er jo akkurat det samme, fordi sannsynligheten for å få mynt er fremdeles en halv, og sannsynligheten for å få 2, det er også 1/6. Så denne sannsynligheten gjelder for alle de 6 første utfallene. Og en halv gange 1/6, det er det samme som 1 gange 1, delt på 2 gange 6, som blir 1/12. Så det er sannsynligheten for de 6 første utfallene. Hva er sannsynligheten for å få kron mynt? Ok, sannsynligheten for å få kron på myntkastet, det er jo en halv. Og sannsynligheten for å få mynt på det neste, er også en halv. Og det her blir jo 1/4. Så det gjelder for den. Og hva er sannsynligheten for å få kron-kron? Det er jo en halv sjanse for å få kron på første kastet, og så er det også en halv for å få kron på det andre kastet. Så denne gjelder også for kron-kron. Og så må vi jo tenke på regelen for sannsynlighet, at summen av alle disse sannsynlighetene skal være lik 1. Og hvordan kan vi teste det? Vel, vi har 6 utfall som har 1/12 sjanse for å skje. Så 6 ganger 1/12, pluss, og så har vi 2 utfall som har 1/4 sjanse, så 2 utfall som har 1/4 sjanse, så det her blir 6 ganger 1/12, som er 6/12, og så får vi 2 ganger 1/4, som er 2/4, 6/12, det er en halv, og 2/4, det er også en halv. Og en halv pluss en halv, det vet vi jo, er 1. Så da har vi også bekreftet at summen av hvert av enkeltutfallene sin sannsynlighet blir lik 1. Og det betyr rett og slett at sannsynligheten for at en av de utfallene her skjer, er 100%.